med The Dalo Experience. Vi driver på med aktivitet i gudsfri natur og på idrettsbanen. Vi har som intensjon om å skape livskvalitet, mestring og opplevelser for ungdom og barn. Når det gjelder hva aktiviteter vi har, så kjører vi kajak, kajakkursing. Vi kjører klatring innendørs og utendørs, og kursing innen dette her. Vi kjører også villmarkskurs og opplevelser ute i villmarken. Og i tillegg kjører vi kursing innenfor idrett. Enten det er alt fra friidrett til konkret svømmeundervisning. Vår intensjon, eller vårt budskap, er ikke å få med flest mulig ungdom, men vi ønsker at vi skal kunne påvirke hvert enkelt tilfelle. Derfor er det heller ikke sånn at vi kommer ut til å være over i alle klasserom i hele landet, men vi vil ta ut enkeltindivid fra alle klasserom, slik at de kan bidra når de kommer tilbake. Det er jo en stiftelse som ønsker å bidra ute blant ungdom og barn. Vi ønsker jo å få flest mulig med på aktiviteterne, men vi rekker ikke å nå ut over alle. Vi har heldigvis veldig gode samarbeidspartnere, som har gjort dette mulig med tanke på økonomiske midler, men også utstyrsavtaler, som gjør at vi har det som skal til for å kunne drive de aktiviteterne som jeg tidligere har nevnt. Råd til andre skal jeg ta da? Men altså, jeg vet ikke hva jeg skal si på råd til andre, for det er jo liksom... Vi har jo bare vært oss selv og vært heldige og fått hjelp og har et godt budskap. Det er jo liksom... Vi har funnet vår vei som vi hadde planlagt for flere år siden, dette med barn og unge og aktivitet og mestring. Og det har vi kjørt på hele veien. Men det som er det veldig viktige for oss, det er at alle som vi ønsker har samme mulighet. Vi vil skape mestring, pushe grenser og livskvalitet. Og på den måten så ser vi at vi skaper vinnere. Og det er det som er kjernen i virksomheten vår. Vi har jo nådd ut til ganske mange ungdommer og barn det siste siden vi startet i fjor sommer. Men det som ofte, eller det vi ønsker, er at når de kommer tilbake hjemme til sitt nærmiljø, at det de har lært hos oss, de opplevelsene de har fått være med oss på tur, det er noe som kan gi dem push og gleden med å drive videre aktiviteten. Enten de melder seg inn i en kajakklubb, en klatreklubb, i svømmeopplæring i fritidsklubb, så er det helt fantastisk hvis vi kunne bruke det. Men i tillegg de går tilbake til skolene, foreldre, venner, og kan bidra til at du får mer aktivitet. Når det gjelder andre ildsjeler, eller andre foretak og stiftelser, så er det selvfølgelig kan alle kontakte oss hvis vi kan bidra og hjelpe dere til å komme i gang. Det kan gjøres på hjemmesiden vår, daloen.com eller Facebook, og skrive melding til oss. Så svarer vi den så fort vi innat ifra villmarken.